Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn, med Silvia Seres og venner. Hei og velkommen tilbake til Learn Masterclass om AI og hjernen med Claes Pettersen. Vi er i leksjon 2, og nå skal Claes og jeg prate om noen av hans favoritte eksempler. Og Claes, vi har allerede begynt å prate litt om AlexNet, som du kalte et såkalt convolutional neural network, som da er et program som er veldig, veldig bra på å kjenne igjen bilder, hvis jeg har forstått deg riktig. Hvorfor synes du det er et viktig eksempel? Det er et viktig eksempel fordi, som jeg også nevnte, så det var jo en konkurranse som et ImageNet, at det først ble lansert, og det var så veldig mye bedre enn konkurrentene. Så det var jo på en måte proof in the pudding der, at det her fungerer, og hvorfor fungerte det? Hovedsakelig fordi at du hadde klart å parallelisere og kjøre det på effektivt på grafikkort. Og så var det et dypt nevralt nettverk. Hvis jeg husker riktig, så er det vel 8 lag, tror jeg, dypt. Så ikke veldig dypt i forhold til de moderne dype nevrale nettverkene. Men det kjørte veldig effektivt, og det kunne trenes opp på store mengder data. Og det var det som var gjennombruddet, og aha-opplevelsen var da hvor mye bedre det presterte i den konkurransen enn andre algoritmer. Du snakket om antall nivåer og dypt nettverk, og det har jeg lyst til å prøve å få et bilde på. Så hvis jeg tenker at nå er det disse neuronene som klarer å forstå en piksel, og så sa du at det finnes en slags sjefsneuron på toppen, eller som da kan forstå linje, og så kunne det vært en sjef over det igjen som klarer å forstå øye, ja. Og så er det en sjef over det igjen som kan forstå ansikt, og så er det en sjef over det igjen som kan forstå menneske. Ja, sånn, du kan tenke det sånn, det er et veldig godt mentalt bilde, at du rapporterer til din sjef, og så setter den sammen informasjonen den får fra deg til og de grunnleggende lagene, som du sier, veldig enkle mønster, typisk kanskje prikker, og så kommer det streker, og så kommer det mer og mer komplekse mønstre. Og som jeg nevnte også, det ser man at det er slik hjernen til en viss grad fungerer også, og det er det Nobelpriser for oppdagelsen av det som heter simple cells, som er veldig enkle celler, og mer complex cells, Hubble og Wiesel, som fikk Nobelpris for det. Og så bare for å fortsette tanken, i mennesket, for det er litt morsomt, det man også har funnet da. Nå er det ikke så veldig ofte man kan måle enkeltcelleaktivitet hos mennesker. Typisk så gjør man det på forsøksdyr. Men hos mennesker så har man noen muligheter før hjerneoperasjoner. For eksempel så har det en del epilepsipasienter som ikke responderer på medikamenter på en god nok måte, og må inn og rett og slett finne episenteret for epilepsien, og så kutte bort en liten del av hjernen der epilepsien starter. Og for å finne akkurat hvor epilepsien starter, så stikker man inn en elektrode inn i hjernen til mennesket. Nå må du hjelpe oss med litt hjerneforståelse her. Epilepsi tenker jeg på som at, hva skal jeg si, det går en sikring et eller annet sted. Altså det er litt sånn ukontrollerte elektriske signaler et eller annet sted i hjernen, og det er det du kaller for episenter. Episenteret er der det starter. Så det er forskjellige typer epilepsi, men mange typer epilepsi starter på et punkt i hjernen, og så sprer det seg, og det som skjer er akkurat det du sier, at det er ukontrollert og for mye nerveaktivitet. Så hjernecellene sitter og fyrer disse aksjonspotensialene sine hele tiden, og du får anfall da, av det, og det kan også være skadelig for hjernen å ha sterk epilepsi. Og det vet man ikke hvorfor, men det er noe kjemisk, eller det er rett og slett en koblingsfeil på en måte? Ja, det er ikke fullstendig forstått hvorfor, men det er antageligvis, det er i hvert fall en ond sirkel at når du starter aktiviteten på den måten, så sprer det seg til store områder av hjernen, og så har man da sett at det faktisk går an å skjære bort en liten del av hjernen der epilepsien typisk starter, og så slipper du også få denne onde sirkelen med aktivitet som sprer seg til hele hjernen. Ok, og så var det dette med nivåer, så vi vet ikke nøyaktig hvilke celler hos mennesker.
Nei, men det, da har du en spesiell mulighet når mennesker har elektroder inni hjernen, så kan du måle enkeltcellaktivitet. Det kan du ikke ellers. Altså EEG og andre hjerneskanningsteknikker klarer ikke å plukke opp signaler fra enkeltceller. Det er liksom summen av mange celler du plukker opp. Men når du har en elektrode inne, så er det så tett på hjernecellene at du klarer å plukke opp hjerneselleaktivitet fra enkeltceller. Og da kan du også finne disse kjennetegnene og finne ut hva er det den ene hjernecellen her faktisk reagerer på. Og et litt morsomt eksempel der, som ble funnet for det er vel over 10 år siden nå, var den såkalte Jennifer Aniston-cellen. Altså det var en pasient som hadde en elektrode inne, og de viste han ekstremt mange forskjellige bilder. Og det eneste hjernecellen reagerte på var bilder av Jennifer Aniston. Og det var forskjellige typer bilder, så det var ikke akkurat en positur. Altså det var tydelig at det var konseptet Jennifer Aniston den reagerte på da. Og som de skrev i artikken, merkelig nok ikke når Jennifer Aniston sto sammen med Brad Pitt, som hun var sammen med på den tida, da reagerte ikke hjernecellen av en eller annen grunn. Så hvorfor vet man ikke, men det var en mannlig pasient på den tiden, hvor man fant da det man kan tenke på kanskje som konseptceller da. Og etterpå så er det her blitt reprodusert hos mange pasienter, så man går rundt med egne hjerneceller som stort sett bare reagerer på kjente fjes eller kjente personer, for eksempel. Og da jeg har en Klaas Pettersen-celle. Ja, nå som du kjenner meg, så har du det. Og, ja, så du har... Og man vet jo ikke om den hjernecellen kun blir brukt til det. Det kan godt hende at det var andre ting den også reagerer på som man ikke har funnet, og det kan også hende at man ikke bare er én Jennifer Aniston eller Klaas Pettersen-celle, men at man har mange. Så det er pågående forskning, men det er jo helt tydelig da, at det er noen hjerneceller som er såpass komplekse at de bare reagerer på ett eller noen få konsepter. Da. Veldig interessant. Men du, så var det dette med nivåer. Og vi skal gå videre til andre eksemplene snart også, men du snakket om 8 lag, og da har dette her noe med, altså det er ikke det at det er så vanskelig å traversere denne grafen eller dette treet, det finnes det algoritmer på, men det er enormt dyrt regnekraftmessig, og det er der vi har klart å regne effektivt på dette, ja. Denne lagdelte arkitekturen, er det? Ja. Det er sant, og de beste algoritmene, de må du trene med mye data, men for at det skal være ha noe hensikt, så må jo også du ha mange parametre i modellen da, som kan tunes. Så det er jo en sammenheng der med hvor mye du kan trene nettverket og hvor stort nettverket er. Men som du sier, det har blitt mer og mer effektivt. Vi har nå, de store algoritmene trenes på, ja, Google bruker noe de kaller TPU-er, som er spesialdesignet databrikker, og man bruker grafikkort og så videre, og trener effektivt. Men effektivt, altså, fortsatt så er det, begynner det her å bli så mye datakraft som går inn i det her, at det er en reell bekymring når det gjelder miljø, for eksempel. Det går utrolig mengder energi inn i de største algoritmene som eksisterer, typisk store språkalgoritmer og så videre som vi nå har. Så, men tilbake til spørsmålet. Ja, vi trener mer effektivt, vi får det til. Vi har mye større nettverk enn før, og trener de nettverkene på større mengder data, og de presterer da veldig mye bedre. De fungerer rett og slett på en helt annen måte enn de gjorde før. Hvis jeg har forstått deg riktig, du sa at vi har 100 milliarder nevroner i en typisk hjerne, og da snakker vi om 100 ganger 10 med 9 nuller, egentlig, bak, ja. Ikke sant? Ja. Og jeg tror det vi mennesker ikke helt klarer å forestille oss, det er hvor utrolig stort dette her egentlig er. Og hvorfor blir det også så veldig krevende regnemessig? Og en ting er hvor mange celler, men det er disse koblingene og lagdelingene i cellene som også legger på en ekstremt mye mer komplisert da, beregningsstruktur. Så det er noe magisk da, i mengdene av regnekraft vi har som gjør den type beregninger mulig i disse fantastiske datastrukturer som simulerer hjernen.
Ja. Ja, taradyr helt riktig, og da også kompleksitet ved at hver enkeltcelle knytter seg til mellom 1000 og 10.000 andre. Så det jo en enorm mengde både nevroner og signalbaner, så klart, og kombinatorisk så eksploderer det jo det her veldig raskt. Og så skal man også sies at i senere årene så har man jo også da kunstige nevrale nettverk som har mange parametre, så en av de, eller den største, eller en av de største språkalgoritmene, GPT-3, fra OpenAI, den har 175 milliarder parametre, hvis jeg husker riktig. Så antall parametre er i hvert fall større enn antall hjerneceller i hjernen. Så du begynner nå å få ekstremt store kunstige neurale nettverk også, hvor antall parametre begynner å kunne sammenligne seg med til og med nesten med menneskehjernen. Og så er det jo slik at en hjernecelle, det er vanskelig å si hvor mange parametre det tilsvarer. Altså en hjernecelle er på en måte både analog og digital, så du har også en analog signalprosessering i en hjernecelle. Du får masse input. Det er kjemien. Ja, nettopp. Du får masse input på forskjellige steder på hjernecellen som på en måte summeres analogt på en måte, og hvis summen av all den inputen er stor nok, så sender den ut et digitalt signal, en puls. Så det er jo mye som skjer i en enkelt hjernecelle i hjernen, og ikke så mye som skjer i en enkelt nevron i et kunstig nevralt nettverk. Du, og så har vi ikke engang begynt å snakke om dette med thinking fast and thinking slow, og Kahneman og hva det gjør med neurale nettverk, men kanskje ikke vi skal gå for dypt der. Du snakket også om at vi jobber parallelt. Hva betyr det? Eller disse regnemaskinene, disse chipene, har blitt flinke til å parallelisere. Hva betyr det? Ja, det betyr jo at man da kan trene algoritmen på mange grafikkort og mange datamaskiner, og du kan trene mange prosesser på en gang. Du må ikke vente på resultatet av en treningsrunde før du går på neste runde og så videre. Du kan kjøre det her parallelt på veldig store datakløstre. Og det var jo også det blant annet for eksempel AlphaZero, som jeg har vært inne på, som kan spille Go og sjakk og shogi, den ble jo da i løpet av bare noen få timer trent opp til å bli bedre enn menneske i disse brettspillene, men noen få timer riktig nok på Google sine systemer, så det var vel 5000 TPU-er eller et eller annet, et stort antall i hvert fall TPU-er hvor de trente parallelt da. Så fire timer er jo ikke fire datatimer, for å si det sånn, det er ganske store treningsmengder som må til, men det kan gjøres effektivt. Ja, og det er en slags informasjonsdump da, som du klarer du kjører veldig, veldig, veldig mange spill og veldig mange eksempler på en supereffektiv måte, og så er det vel også sånn, disse 5000 TPU-er eller hva du nå sa, man kunne tenke det nesten som en slags hive mind, ikke sant? Det er sammenkoblet hjerner. Ja, det kan du jo på en måte si. Det er masse, hvis man først skal ta analogien til hjernen, så er det også hjernen veldig mange prosesser som foregår parallelt, og det er jo bare et lite antall som til slutt når vår bevissthet veldig mye, og det er jo inn på thinking fast and slow og så videre som du også nevnte, men veldig mye av det vi gjør er jo både ubevisst og spontant uten at vi har resonert veldig rundt det. Så sånn sett også så jobber hjernen ekstremt godt parallelt. Hjernen er fryktelig langsom. En hjernecelle kan operere på langt under 1000 hertz, men vi har igjen dette ekstreme parallelle nettverket da, hvor veldig mye kan foregå parallelt. Så sånn sett så blir det også kunstig nevrale nettverk på den måten mer og mer likt hjernen da. Ja. Uff, bare tenk så gøy det hadde vært om vi klarte å koble sammen din hjerne og min hjerne og fem hjerner til og ha en felles bevissthet. Altså, det ville vært ganske spennende naturlig intelligens det også. Ja da, det er jo sant. Det er jo, Elon Musk mener jo seriøst at det kan gå an, og har jo et firma som ikke er så kjent som Tesla, som heter Neuralink, hvor han faktisk har operert inn elektroder da, i ganske mange dyr, til og med aper,
Og så har de riktig nok hatt masse problemer i det i Neuralink med infeksjoner rundt de nye elektrodene som man har laget og så videre. Så det er til og med flere av forsøksdyrene som er dødd, så jeg tror mye av det har blitt stoppet rett og slett. Men visjonen hans var jo nettopp det da, å kunne tankelese på en måte. Altså, han hadde ekstremt mange elektroder inoperert i hjernen, så han kunne plukke opp enkeltcellig hjerneaktivitet. Det er ekstremt mange hjerneceller, og også ikke bare plukke opp aktivitet, men også mate inn signaler inn i hjernecellene. Da, for å, så på den måten, i prinsippet da, så var tanken hans at man kan rett og slett kommunisere kanskje med hverandre, og kanskje med en kunstig intelligens også. Det var hans visjon, og så tror ikke jeg at det kommer til å fungere, men det er jo en annen sak. Jeg håper du har rett. Men ok, så hvis vi bruker 10 minutter på å forstå litt grann reinforcement learning og self-supervised learning, kan du hjelpe oss med de to eksemplene? Ja, det er jo noe av de, noen av de metodene som er mest populære om dagen. Og kanskje særlig Jan LeCun i Facebook har gjort mye innenfor self-supervised learning, som du sier da. Og disse to metodene de er litt forskjellige. Så reinforcement learning, så læres programmene ved, du kan tenke deg en robot, og litt sånn som også mennesker kanskje lærer, at vi gjør noe som er bra eller dårlig. Altså hvis vi faller og slår oss, så får vi vondt, og det sender et signal til at vi gjorde noe feil. Og så prøver vi også å lære av det. Veldig ofte så kan det være vanskelig å forstå årsaken til feilen, så det kan være en utfordring når det gjelder reinforcement learning. Og den andre utfordringen er at du får egentlig typisk bare et bra eller ikke bra signal tilbake, så du får et veldig lite komplekst signal tilbake. Du gjorde noe feil, eller du gjorde noe riktig, og så prøver man også å lære opp neurale nettverket ut fra det. Da. Og det er der tanken til Jan LeCun og andre som driver med self-supervised learning kommer, at man kan få et mer komplekst signal tilbake, kanskje. Og self-supervised learning blir brukt mye i språkteknologi, men også mer og mer i bildeteknologi. Og tanken deres er at du prøver å få algoritmene til å predikere fremtiden, egentlig, kan man tenke seg. Så for eksempel, si at du har en film, eller at det er en selvkjørende bil da, som kjører og mottar en film, så stopper man filmen på et gitt punkt, og så er oppgaven til nettverket å predikere hva skjer etter det punktet her. Mm. Og det blir jo da et ekstremt mye mer komplekst signal som du kan på en måte trene nettverket på. Skal man jo ha en fasit på den filmen, så kan man da prøve også lære nettverk å gjette riktig på fremtiden da. Og på samme måte i språkteknologi, du har komplekse algoritmer, du har jo ekstremt mye tekst rundt på internett. Hva hvis vi tar bort noen enkelte ord eller noen deler av setninger, og så prøver vi å få algoritmen til å predikere hvilket ord skulle stått der. Og det er på en måte sånn enkelt fortalt da, self-supervised learning fungerer, og innenfor språkteknologi så har jo det vist seg å være ekstremt, ekstremt bra. Jeg nevnte GPT-3 tidligere, men det er jo en imponerende god algoritme, så jeg har sittet og lekt meg litt med den, og det, ofte så tar det lang tid før du forstår at ikke det er et menneske i andre enden. Du kan sitte og stille spørsmål, og du får svar, og den kan oppsummere lange, kompliserte tekster til en 7-åring, for eksempel. Og jeg må bare si at jeg er imponert over hvor langt det har kommet og hvor bra det fungerer allerede. Og med tanke på at vi allerede, eller bare er noen få år inn i den spennende teknologien her, så blir det spennende å se hvor langt man kommer fremover. Da. Den GPT-3, den er da reinforced learning? Eller... Nei, det kan du kalle self-supervised learning. Da. Den er lært opp ikke ved at man straffer ved at det er bra eller dårlig. Den er lært opp for at man har fjernet deler av en tekst, og så har algoritmen prøvd å lære seg hvilken tekst du har fjernet, hvilke ord er det typisk du har tatt bort, hvis du tar bort et ord i en setning. Så løven, altså prikk, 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 zebraen, ikke sant? Så kanskje det var spiste da, som var prikk, prikk, prikk.
Og ved å gjette på sånne ord, så får du, så opparbeider den seg på en måte en, hva skal jeg si, en slags modell av hvordan språk fungerer, som den kan bruke da til også, man kan starte da med å bare skrive en setning, og så kan den fullføre hvis man vil en lang tekst basert bare på en setning eller to. Men bare det er forskjellen. Reinforced learning, det betyr at du lærer den gjøre jobben, og så sjekker du resultatet, og så belønner du hvis det er riktig, eller så straffer du hvis det er feil. Ja. Ikke sant? Ja. Men self-supervised, hvordan vet den om den har gjort jobben riktig eller feil? Ja, du har typisk en fasit, og her brukes jo, her kan du jo for eksempel trene opp, bruke tekstene på Wikipedia for eksempel, og så kan du da fjerne, som jeg sier, enkeltord eller enkeltdeler av setninger, og da har du jo fasiten i bakhånd, du har ground truth på en måte, og så kan da algoritmen sin oppgave være å prøve å predikere hvilke ord eller hvilke deler av setninger du har fjernet og så videre, og så viser det seg da at ved å trene den opp på den måten, så klarer man med store nok nevrale nettverk og på en måte kunne fortsette historier, oppsummere tekster, gjøre veldig mye ganske imponerende arbeid da. Så den har en slags, det er vanskelig å bruke, kanskje feil å bruke ordet forståelse, men den har, om ikke annet, så har den en veldig god statistikk på hvordan tekster typisk skrives, og du har gjerne sammenhenger nå over mange sider, så du, for tidligere så har det typisk vært at setningene har vært usammenhengende, og logikken i tekstet ikke har hengt på grep i hele tatt, men nå så gjør den stort sett det da. Hvis jeg skal igjen overforenkle, så tenker jeg kanskje da, det bildet jeg har med reinforced learning, det ligner litt mer på hvordan vi lærer når vi går på skole. Ikke sant? Der er det noen som gir deg oppgaver og sjekker hvordan du har gjort de oppgavene og kontrollerer disse stegene ganske bra. Mens det andre, det minner meg mest på et barn og hvordan et barn lærer om verden, for de liksom poker verden, de dytter og tester og gjør masse feil. Det er altså veldig sånn eksperimentell læring da. Ja, det kan du si. Eneste forskjellen i det første eksempelet med at du er på skolen og lærer, så ville læreren bare sagt feil. Den ville ikke prøvd å forklare deg hvorfor eller hvordan. Den ville bare sagt feil, og så er det opp til deg da, å finne ut hva som var feilen og hvordan du kan forbedre den. Det er også litt interessant når vi snakker først om kunstig intelligens og hjernen, men i hjernen så har man jo også belønningssystem. Dopamin er et stoff som brukes til belønning i hjernen. Og fungerer på en måte som en slags reinforcement learning mekanisme antageligvis da, at når man gjør noe dumt, så, eller motsatt da, hvis man gjør noe bra, så får man mer dopamin og blir mer dopamin. Og det var litt morsomt også i hjerneforskning, fordi at man hadde for en god del år siden funnet ut hvordan reinforcement learning kunne bygges opp i kunstig nevrale nettverk, og det du belønner nettverket for, det er ikke at den gjør noe bra, det er egentlig at den gjør noe som er bedre enn det du forventet. Og det er litt kritisk, og det hadde man faktisk på den tiden ikke forstått med hjernen. Man trodde at man fikk dopamin i hjernen hvis man gjorde ting som var bra på en måte. Men det fant man ut faktisk ved å ta innsikt fra kunstig intelligens at var feil. Du har også i deg selv, i hjernen din, så har du en forventning til hva som skal skje. Og det er typisk når du overgår din egen forventning, det er typisk da du får en belønning i hjernen, og du får dopaminfrislipp. Så på den måten kan hjernen også ta inspirasjon. Det er ikke bare kunstig intelligens som tar inspirasjon fra hjernen, det har også skjedd faktisk at hjerneforskning har tatt inspirasjon fra innsikt i kunstig intelligens. Dette er kjempegøy, Klas, for jeg sitter og tenker nå på litt sånn spill gamification da. Ikke sant? Og vi har skjønt at altså hjernen vår belønner oss når vi får til ting generelt, du får badges og du gir folk belønninger, og det er dette vi ikke er gode nok, kanskje som leder også med våre i ekte livet da, med å skryte av folk, og det er vi mye flinkere med barna enn med voksne, ikke sant? Ja. Men det du sa nå om at
Vi har en egen belønningsmekanisme også, når vi overgår våre forventninger. Kanskje, jeg er sikker på at jeg får en sånn dopaminkick når jeg lærer noe nytt. Du ser det nå, ikke sant? Tennis av læring. Men det gjør man også i spill. Ikke sant? Vi lager spill hvor du gir oppgaver til folk som har akkurat litt... Altså hvis du ønsker å holde folk i spillet, da, så gir du dem oppgaver som er akkurat litt for vanskelige. Liksom hakke over, og de skal, det er den der utviklingen som driver dem. Og så ja. Er det det samme man gjør da med kunstig intelligens, men hvordan belønner man da en maskin? Nei, belønningen i maskinen, det er egentlig bare at du har en forventning der også, en loss-funksjon for eksempel, så man har på en måte... Et avvik fra forventninga der også, eller et avvik, altså verden blir annerledes enn det du har forventet, enn det du har predikert. Du grammerer en slags rating i maskinen, og maskinen skal optimalisere den. Ja, og så er jo det mange teknikker da, for å prøve å rette opp nettverket, og på en måte hvor det gikk feil, da, for å si det sånn, hvilken. Ikke sant? For du må begynne å gå bakover i historien. Hva var det som gjorde at jeg tabba meg ut der, eller gjorde noe som førte til en konsekvens som ikke var heldig? Så det finnes det masse teknikker for oss å gjøre. Da. Men det er igjen også rett opp i et dypt nevralt nettverk, da, rett opp disse synapsene og justere disse vektene hele veien. Det er det typisk går på da, i kunstig nevralt nettverk. Og så snakker vi litt grann om... singularity og et tidspunkt hvor maskinene blir så flinke til å fikse seg selv at denne self-supervised learning går helt i himmelen. Og da er det folk som har skrevet bekymrede bøker, blant annet han, hva heter han der, engelskmann, som har skrevet det der eksempelet med hvis en sånn fantastisk smart maskin fikk i oppgave å optimalisere produksjonen av binders, så ja. Kunne den ende opp med å stoppe verden. Vi kommer på navnet hans etter hvert. Men... Jeg husker ikke navnet, men binders-problemet, det er jo velkjent. Da, fordi at, ja, det kan jo være flere måter å nå det målet på. Men ikke sant, det jeg prøver å spørre deg om er, bør vi ha en burde vi beholde mennesket i loopen, selv om det er self-supervised learning, og hva er menneskenes rolle da? Ja, det du er inne på, det er jo på en måte, hva skal du optimalisere, hva er verdifunksjonen, og det binders problemet der, og andre problemer, ikke sant? Veldig ofte så kan vi gi et mål for en algoritme, og så viser det seg at algoritmen da løser problemet på en for oss helt uforutsett måte. Altså hvis du skulle lage man roboter da, som har miljøvern som kanskje det den skal optimalisere, så vil kanskje konsekvensen er å utrydde mennesker. Så da har man jo på en måte en verdifunksjon som man prøver å optimalisere, og så må man prøve å ha det som heter value alignment på fagspråket, at du prøver også faktisk rette inn algoritmen til å løse de problemer som samsvarer med de verdiene du har. Og det er en veldig kompleks, det er ikke enkelt da, for som jeg sier, veldig ofte så finner kunstig intelligens enkle løsninger på ting, og du nevnte jo tidligere disse spillene, ikke sant, hvor det graver hull i, er det Pong det heter, eller det spillet som går opp og ned, og den løser ting på veldig enkle måter da, hvis den kan gjøre det, og ta snarveier så fort den kan. Og det ofte gjør at du får utilsiktede konsekvenser da. Stort problem. Det du spør om er vel hvordan skal vi utvikle trygg kunstig intelligens, og skal man ha menneske inn i loopen? Og innenfor en del områder skal man helt klart ha det. Og så er det en stadig avveiing da, hvor sikker er algoritmen, hvordan kan vi teste algoritmen godt, og så har du også det med forklarbarhet. Ikke alltid kan algoritmen forklare hvorfor den gjør en ting, så hvis vi innenfor en del områder så trenger vi en forklaring, ikke alle, man trenger ikke nødvendigvis å ha en human in the loop og en forklaring for hvert eneste sjakktrekk en sjakkalgoritme gjør.
Men innenfor NAV-systemet, hvis noen skal gjøre en beslutning, ikke sant? Det er jo det kunstig intelligens handler om, at den automatiserer en del beslutninger. Skal man gjøre en beslutning innenfor NAV-systemet, så krever så klart en god begrunnelse for et vedtak, for eksempel. Og da kan man ikke bare bruke en blackbox-algoritme og få ut et optimalisert svar, man må vite hvorfor får vi dette svaret, og man må ha et menneske også som går god for svaret på en måte. Men det her er et felt i utvikling, og kommer til å bli kjempespennende å følge de neste årene. Hvilke områder kan man for eksempel da tillate at algoritmen gjør egne prediksjoner? La oss si at du kommer til en tid hvor algoritmer kan predikere kreft på et nivå som er ekstremt mye høyere enn radiologer. Men la oss si at de ikke forklarer hvorfor det er kreft i et gitt bilde. Skal man da bruke den algoritmen, eller skal man bruke en algoritme som kanskje er litt dårligere på selve prediksjonen, men som forklarer hvorfor den predikerer kreft i bildet? Og det er en sånn dilemma du kommer over, da. Men testing er i hvert fall alfa og omega. Man må jo vite at algoritmen er så god som man virkelig tror den er, og da må den testes på en skikkelig måte. Du, den mannen vi tenkte på var Nick Bostrom, og han var faktisk svenske. Og det vi ikke sant, har diskutert her er at dette kan fort bli eksistensielle risiko ved AI. Vi har laget en teknologi som kanskje overgår alle teknologier vi har hatt før. Og spørsmålet er om vi mennesker klarer å håndtere den på en klok og langsiktig måte, og så er det samtidig en teknologi vi ikke kan leve uten på grunn av de verdiene den skaper. Og dette kunne vært et helt eget masterclass om måte, de etiske dilemmaene som dukker opp her. Ja, og så er det jo viktig å påpeke igjen da, at nå snakker vi om artificial general intelligence, og vi er veldig langt unna å være der. Men det er klart mange forskere jobber med det som på en måte det store målet, å klare å lage programmer som er så generelle som mulig, og man ser jo retningen går i den, altså feltet går i den retningen. Tidligere hadde man en algoritme som bare kunne spille Go, ikke sant, det var AlphaGo, så lagde man AlphaZero, så kunne spille sjakk og shogi også, og så lagde man MuZero, så nå kan den spille mange brettspill. Det er samme algoritmen som nå kan gjøre mange forskjellige ting, og målet er jo å få algoritmer som er ganske generelle, så man går i den retningen, men man er foreløpig veldig langt unna da, å ha en AGI, altså en Artificial General Intelligence, på nivå med menneske. Veldig bra. Jeg tror du også brukte begrepet value alignment, eller verdisynkronisering, sammenkjøring. Jeg synes det er et veldig godt på en måte, konsept da, som alle vi som utvikler AI og som anvender AI må finne effektive måter å da, implementere. Ja. Ja, og jo mer, altså AI har jo stort sett vært forbeholdt forskere i veldig mange år, og så har man sett i senere årene nå at det har blitt til produkter som faktisk fungerer godt. Og det er jo den store forskjellen kanskje på nåtiden og tidligere tider, for man har hatt mange hyper allerede på 1950-tallet, så hadde man jo stor forskning innenfor det man da kalte kunstig intelligens. Som viste seg å bli en stor hype, for det fungerte rett og slett ikke. De klarte ikke å lage gode nok programmer som kunne faktisk brukes til noe konstruktivt. Men nå har vi jo det overalt. Altså, hver gang du er på Facebook og får din feed, så er det AI-algoritmer. Når du åpner mobilen med ansiktsgjenkjenning, det er jo AI-algoritme. Til og med nettsøk. Du får ikke de samme søka som en annen gjør, for det er tilpasset deg da. Og alt det her er jo kunstig intelligens. Så nå, vi tenker ikke så mye på det, men vi bruker det jo alle hver eneste dag. Og jo flere av disse produktene som kommer ut i samfunnet, jo mer må vi tenke på det etiske og juridiske rundt det her. For det kan ha store konsekvenser, det kan føre til mange også uheldige effekter, og også når du nevner Facebook feeds og så videre, det blir jo ofte slik at du får anbefalt det du vil ha da, ikke nødvendigvis det som er best for deg.
Så det kan jo få ekokammereffekter og så videre, og det her er jo også store forskningsfelt. Veldig bra. Masse å ta tak i her. Klas, vi stopper med eksempelleksjonen vår nå, og så møtes vi om et par minutter for å snakke om konkrete verktøy for å komme i gang med å bruke den fantastiske teknologien. Du har nå lyttet til en podcast fra learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet learn.university.